Jeg har snakket om dette før. Men kvært viktigere, kvært under kvarjon. Guds år eller Guds menighet. Så de folkene som og okkurst og onkrar menighet, de suttjo på seg selv som viktigere enn Guds år. Viktigere enn Guds år. Så Guds menighet kunne alt være avhøtta i morgen. Hvert han øynaste kristna gjør kunne være avhøtta av. Og Gud kunne byrja av nødjon. Men det er vi som året. Så er det Guds livande og værande år som verer om æver. Det verer om æver. Til som Guds baden lever om æver. Du ævet liv. Men Guds menighet ikke viktigere enn Guds år. Du varst ikke om Gud og om Bibelene. Du kanst ikke som du føler, huksar, drøymer, kanst huksa det fram til og en panelfunte. Eller lese i klauken baukon, eller gaun baukon. Kanst du lyta utan du sarsta klart fra gode sjálvun. Du kanst høyre rødder jo, jeg har også hørt rødder, og akkurat fra gode. Men du kanst også tekka feil. Ja, så akkurat det så klart fra gode at det fra gode. Men det ikke således han løyer okkon. Han løyer ikke med til daglig ved dreimun. Selv om jeg finner omkring dreim som jeg har løyt med, det ikke det. Det ikke her jeg er. Jeg er nok ikke det. Jeg frelst av Guds åre. Jesus frelste meg av Golgata krosset. Heilig anden gjør det til livande firmer av en evangelisk møte her Guds år bløv. Prætika. Glede bådskaperen om krossen. Krossens verk, det som Jesus gjør det her. Bibelen rodde av gjørende, ta være noen kan tøy. Så at folk ser på det som Guds år varvått i himne, ja, det det òsne. Men Salmer 12, 6-6 sier at Gud skal være sin i år, og varvått i sin i år for hese i 8 over. Og det skoir år, skjeifer rønsa silver, skurkai og en mold av en av gjør. God er givet sin i år av gjør, og varvått det. Det var uiblåst, så det varvått, fram til hentan det. God er ikke mistet bostur, det er ikke gagn okkom. Hvis det var mist bostur, etla spjødd, og vi måtte petta det saman til lengst gjerne samla til King James-bibelene. Tog har vi tøyt King James-bibelene, alle årene. Tog Guds år kom til førje og i King James. Nu var alle bibelen prenta. Ta James Guds røyne rett år. Og førska King James er viktigere enn. Hun er viktigere, hun er vår grunnleggjande. Mor berande, hun er ryggeren. Møgnuten er ikke ryggeren. Jeg vet alt det her om Jesus likam, Jesus er høtt videre likam, ja. Ja. Så er det om alt kristen ble driven i morgen. Hvert han øynast i øyn. Og ånden være vittna. Ånden være vittna en gang. Så hvis jeg holder anden enn være hjørne, så kunne han lete i øyn finne Bibelen opp i hendur. Og løyt han til frelso. Så var han et vittne. Så var han langt og en menighet. Og god har gjort det utan okkon. Men det er ikke vært utan omsudår. Det er ikke vært utan omsudår. Tog Guds år nekk viktigere enn tugane. Nekk viktigere enn tug. Og enn Amen.